Ja, du, hvordan går det med deg? Ah, sånn passe, men min far døde siste uke. Åh, så trist. Hva døde han av? Han hadde kreft. Kreft, ja. Hva krefttyper da? Lungekreft. Du vet hva, jeg hadde en tante, hun hadde lungekreft. Og hun døde da. Det var det, ja. Har den hatt det lenge da, eller? Cirka 2 år. Hæ? Du, om han røyka? Nei, faktisk ikke. Du, det rart, fordi at min tante, hun som døde av kreft, dette, hun røyka sikkert sånn 20-pakning til dagen, og så døde hun da. Ja. Akkurat. Ja? Så, men du, kanskje du bare har det så bra som du kan ha det akkurat nå, og så snakkes vi senere? Ja, takk. Ja, ha det. Hei, Joel. Hvordan går det? Som passer. Faren min døde siste uke. Nei. Trist. Hva skjedde? Han hadde kreft. Ja, har du noen å prate med i tider som dette her, eller? Ja, jeg har en bror her da. Ikke langt unna, men... Men? Vi står ikke så veldig hverandre nær da. Nei. Jeg har tid til å prate her hvis du trenger det. Ja. Så du kan stikke innom i kveld hvis du vil. Det var veldig fint, ja. Godt å se deg. Tusen takk.